Velkommen til ukens WebTV og denne markedsrapporten fra Investec mandag 27. februar. I dag så skal vi se på Eidesvik Offshore som ligger blant ukens tradingideer. I tillegg så skal vi se på det tekniske bildet for Oslo Børs, København Fondsbørs og Stockholmsbørsen. Men som vanlig så starter vi med det amerikanske markedet og S&P 500. Og det ble en negativ utvikling i markedet på fredag. S&P 500 endte på 3970 poeng, noe som en nedgang på 1,1%. Indeksen har ikke vært lavere siden 19. januar, og for ukesmeldet viste indeksen en nedgang på 2,7%. S&P 500 ligger i en fallende trend på mellomlang sikt. Fallende trender indikerer at markedet inne i en negativ utvikling, og at kjøpsinteressen blant investorene avtagende. Indeksen har støtte ved ca. 3790 poeng og motstand ved ca. 4180 poeng. Indeksen anses samlet seg teknisk svakt negativ på middels lang sikt. La oss da gå til fredagens sending med forskningssjef Geir Lindløk som skal se på Eidesvik Offshore, men aller først så blir det en titt på Oslo Børs. Så denne grafen viser Oslo Børs siden 1983, så ser vi stort på det, så jo Oslo Børs et fint sted å være. Ser vi litt kortere på saken, så det ganske nøytralt. Det sånn som det har vært en god stund, så det en sidelengsutvikling som har vært. Det støtte ved 11,50 cirka, motstand ved all time high 12,84-12,87. Så lenge kursene ligger i dette intervallet her, så det ganske nøytralt for Oslo Børs på mellomlang sikt. Eller så anbefaler vi jo alltid langsiktige investorer å være investert, selv om det skulle være en negativ periode, sånn som vi hadde her. Så det veldig farlig å prøve å time det på kort sikt. Da det bedre heller også time det på aksjenivå, og så bytte aksjer, sånn at man har positive aksjer, selv om børsen som helhet negativ. Men teknisk så det nøytralt. Hefseindeksene, skal vi se, marked Hefse. De ganske høye nå. De gått over 60, begge to, kortsiktig og langsiktig. Så det har vært en økning i optimismen her siste par måneder. Så flere har villet inn i aksjer, og mange nye aksjer har gitt kjøpsignal. Så det indikerer også at et flertall nå av investorene, både på de kortsiktige og de mellomlange investorene, de positive til Oslo Børs. Og noen som også positive, som vi har sett nå, det innsiderne. Det har vært ganske rolig fra innsiderne en stund, men så har nå de aller fleste selskapene lagt fram sine kvartalsrapporter, og da har innsiderne igjen lov til å handle når de ikke sitter på upublisert innsideinformasjon. Så vi ser jo nå siste uke, 97% kjøp, det bare ett salg, og det mange handler nå. På månedsbasis så var det vel nede i sånn 60 omtrent i perioden før rapporteringen. Men nå ser vi det har virkelig løsnet, så mange innsidekjøp nå. Så vi skal se litt mer på det etter hvert. Jeg tror vi bare oppsummerer nå og sier vi fortsatt nøytrale til Oslo Børs, selv om det har kanskje optimismen har økt litt grann, litt mer positivt enn det har vært. Så vi nøytrale til Oslo Børs på 1-6 måneders sikt. Vi skal se da hvilke to andre spennende nå. Det Eidesvik Offshore som la fram resultat i går, uten at det gjorde særlig utslag i kursen. Men kursen har jo da så vidt brutt opp her gjennom 12,40. Ingen ny motstand i kursgrafen nå, så det betyr den kan lett gå videre. Og vi ser volumbalansen sterk her. Så det indikerer at kjøperne aggressive, men selgerne de egentlig veldig fornøyd med å sitte i aksjene. Og de bare ligger og venter og krever høye priser for å selge seg ut. Så alle disse forholdene indikerer at optimismen økende i Eidesvik Offshore. Og nå som resultatet lagt fram, så også den risikofaktoren borte. Så den kan lett stige videre nå. Og på kort sikt så ser vi også veldig fint tett og fin stigende trend som aksjen lett kan fortsette i da. Kan vi bare for moro skyld se hvor sterkt den stiger? 1300% i året. Så man kan jo ikke forvente at en aksje skal holde seg i en sånn trend særlig lenge.
Men det indikerer i hvert fall da, at optimismen nå i det siste har vært i sterk økning, og tilsier også at det skal fortsette bra fremover. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Eidesvik Offshore, og det ble en positiv utvikling for Eidesvik Offshore på fredag. Aksjen steg med ca. 3,5%. Så godt gikk det ikke for Oslo Børs, hvor det ble en svak nedgang på fredag. Hovedindeksen endte på 1227 poeng, noe som en nedgang på 0,7%. For ukens mål viste indeksen en nedgang på minus 0,2%. La oss da gå videre og ta en titt på København Fondsbørs, hvor det ble en svak nedgang i markedet på fredag. OMX Copenhagen 25 endte på 1983 poeng, noe som en nedgang på 0,4%. For ukesmålet viste indeksen en nedgang på 0,7%. København Fondsbørs ligger i en kortsiktig stigende trend. Indeksen har også gitt et kjøpsignal fra en rektangelformasjon. Vi finner støtte ved 1970 poeng. København Fondsbørs er teknisk positiv på middels lang sikt. Går vi videre og ser på Stockholmsbørsen, så ble det en negativ utvikling i markedet på fredag. OMX Stockholm PI endte på 841 poeng, noe som en nedgang på 1,3%. Indeksen har ikke vært lavere siden 20. januar, og for ukens mulighet viste indeksen nedgang på 2,6%. Stockholmsbørsen har brutt den kortsiktig stigende trenden på middels lang sikt, og ligger fortsatt over støtte ved 826 poeng. Vi finner motstand rundt 886 poeng. Et brudd på et av disse nivåene vil kunne signalisere videre retning. Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer om Investecs analyser eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn er Espen Grønstad, på gjensyn.